Har jeg lyd nå? Har vi lyd? Skal vi se. Hører du lyd nå? Vi er klare, sier Matteo og Hallstein. Og så nå har jeg i teorien tatt på alt sammen her. Nå er det lyd, sier de. Er det noe lyd nå? Da går vi ut ifra det at vi har lyd, rett og slett. Der kom lyden. Det var godt du sa, Sara. Uansett, da begynner vi litt på nytt igjen da. Nå er vi på akvariet i Bergen. Og dette er tropisk avdeling. Nå er det rett og slett sånn at mesteparten av kollegaene våre her, de er i permisjon. Det er jo grådig kjedelig. Så i dag så har vi ikke mer enn en sånn 6-7 stykker som jobber på akvariet nå. Og jeg har med meg en dame i dag. Hun er ikke vant til å være her nede. Hun heter Veline. Hun er salgs- og markedssjef her på akvariet. Og det kan kanskje bli litt høylytt stemning her i dag, for hun er ikke vant til mus og rotter. Men på tropisk så kan det være litt mus og rotter, så det får hun bare klare. Men da er hun rett og slett assistenten min i dag. Så det at en vanlig tropisk runde her på akvariet, da er det sånn. Vi kommer her klokken 8 om morgenen, så har vi et lite møte. Og så går vi rundt først og fremst og bare kikker at alle dyrene er inne i burene. Så her henger det en liten tass. Og der henger det en liten tass. Ser at de har det bra. At det ikke er en dør som for eksempel er lukket, glemt å lukke. Det hadde vært litt kjedelig, for da måtte vi jo gått på en jakt. Det har skjedd før, men vi har heldigvis funnet alt tilbake. Og da har vi jo masse dyr inn på tropisk. Vi har slanger, og vi har øgler. Vi har skilpadder. Og så har vi krokodiller. Og så inn på en tropisk avdeling, så har vi også noe som vi kaller for bungalowen. Det er rett og slett kjøkkenet mitt. Og sånn ser det ut her. Her har vi et kjøkken. Vi har frys, og vi har kjøleskap. Og så her, vi skal komme inn igjen her etterpå. Her er det masse skuffer. Og da kan vi ta en sånn liten sneak peek oppi en sånn liten en. Eller var det ingenting? Jo da. Der ligger en slange. Vi kan hilse på de litt senere. Og så har vi litt edderkopper her. Så der sitter en liten tass. Ja, vi har det vi trenger for at en tropisk runde skal være ok. Så da er det rett og slett over til å se hva jeg har på tralen min i dag da. Og i dag er det en kanin oppi der. En kanin. Og så har vi noe som heter sirisser. Visningen går veldig fort. Vanskelig å få ting med seg. Da skal jeg ta det pittelitt roligere. Jeg har kjempegod tid. Så det at oppi her så ligger det en død kanin. Vi har jo ikke lov til å gi disse dyrene levende mat. Så derfor får vi de døde. Og det kan se litt forferdelig ut at vi skal gi en kanin som mange har til kjæledyr. Men slanger og krokodiller for eksempel, de liker jo å spise sånne ting. Så da må jo de få sånne ting. Oppi her så har vi noe som heter sirisser. Lite insekt som vi egentlig bruker som grunnfôr til øgler og apekattene får litt sånn som dette her. Her er en liten siriss. Der var en liten siriss. Så hiver vi den opp igjen. Det er de hvis du er rundt forbi syden og sånne steder, så er det kanskje noe som plystrer voldsomt og lager mye lyder, så det gjør disse her. Vi har også noe annet her. Dette her er noen larver eller åmer som vi kaller for sopobas. Det er masse proteiner. Vi gir ikke veldig mye av dette her, da. Men vi supplerer med det. Så vi gir egentlig mest sirisser. Og så hvis de har lyst av og til å få seg en liten sopobas, så får de det. Jeg har også med noe slags frukt. Dette er noen av gekkoene våre spiser sånn søte frukter. Og blander vi ut en sånn liten gugge, og så slikker de det i seg. Vi har også noen dyr som spiser
pittesmå babyrotter. Se på den, du. Den er ikke mange dagene gammel når han måtte dø. For at i dette tilfellet skal en liten slange få han. Og vi tar rett og slett og gir mat som er tilpasset størrelsen på dyret vi skal gi. Så her sitter det noen tasser. Halleisen. Og en kjeggiser. Ok. Men da begynner jeg med rett og slett med første buret her borte. Og der har vi noe som heter dagekko. Der er den. Den er veldig flott. Se på den fine tassen der. Veldig fine farger. Grønn med røde prikker på seg. Han her kommer fra Madagaskar. Så ser du at han kan stå opp ned og så klistre seg fast på flate vegger. De er ganske kule. Nå går han ned her en tur. Så følger vi etter han. Jeg tror kanskje han skal få litt mat også. Er du litt sulten? Og det skal han faktisk. Disse her får denne her frukten som jeg snakker om oppi her. Og så får de også av og til litt insekter. Så det jeg tenkte jeg skulle gjøre i dag, det skal sitte inn den frukten. Så har han noen momse på. Sånn. Da har vi en sånn liten skål her. Der er det frukt, og så er det vann. Og så skal jeg finne en liten siriss også. Her er Corina. Hva er den lille skapningen som har fôr til slangen? Babymus? Nei, det er en liten babyrotte, rett og slett. Så nå tar jeg rett og slett nedi her. Tar med meg en liten siriss. Disse her, de kan vi fôre levende til øglene våre. Det har vi faktisk lov til. Og så skal jeg prøve å filme når han her i tassen har lyst til å spise den. Hiver han bort der. Og nå følger han godt med her. Skal vi se. Hvor gikk han? Han er der borte. Nå er han på jakt. Nå snudder han seg. Han leter og leter. Remi? Det er noen som spør om gekkoer. Hæ? Gekkoer? Om de kan slippe hal? Ja, det kan de faktisk. Det er hvis disse her blir redde. Så kan de faktisk ta og slippe hal. Det er noen som spør om gekkoer. Det er rett og slett fordi at da skal hal ligge igjen og vigle litt. Og så skal den som liksom skal ta øgl, han skal bli opptatt av halen. I stedet for øgl. Leonora lurer på om hun kan få se en kameleon. Vet du hva, vi har dessverre ikke kameleoner. Og det har jeg så lyst på. Jeg har kjempelyst. Jeg må litt bort innimellom til Velina og høre hva hun har å si. Hva sier du, Velina? Sier du noe? Da var det bomtur, så da går vi tilbake igjen. Vi går inn i neste bur, og da skal vi på besøk til noe som heter kranset gekko. Det er en ganske fin øgle, da. Så vi ser om vi finner han. Og han her, han kommer fra Ny-Kaledonia. Ser du, han sitter på veggen her. Kanskje vi til og med kan ta han ut? Upsi! Der var han. Se her, dere. Og han er litt sprettentass. Hva er det? Han plutselig hopper nå. Dette er også en litt sånn fruktspiser. Han spiser ganske mye rart, da. Insekter kan han spise. Andre øgler, pittesmå øgler kan han finne på å spise. Så liker de litt sånn frukt. Disse her klatrer rett opp og ned på veggen de også. Hvis jeg puffer han litt i rumpen her nå, skal vi se nå. Skal vi se om han har lyst til å hoppe for oss. Vil du det? Eller har du satt det veldig bra der? Ja, vi får se. Kranset gekko, det kan du se her på. Han har en sånn krans som går over hodet hans her. Veldig fin. Litt lyst akkurat der. Det var litt bedre å se på den. Se på de flotte fargene der. Har gekkoen noe navn? Det lurer August på. Jeg har ikke noe navn på akkurat disse her da. Bortsett fra at den heter kranset gekko. Men jeg vet at vi har navn på noen dyr. Og mange av jentene som får jobbe på akvariet. Nå kan enda han hoppe. Skal vi se. 1, 2 og... Woohoo! Der spratt han og går her. De har jo navn på den minste sirissen, føler jeg, rett og slett. Så det at, ja, de har navn på mange ting. Vi skal gå inn i neste bur, og her er det noe kult som har skjedd.
Her er det en pitteliten slange, rett og slett en liten teppepyton. Da lukker jeg opp døren her. Her er slangen. Han er ikke veldig stor, men ser dere hva som er rundt den? Det er rett og slett ham. Så slanger de skifter skinnet sitt. Og her har han nettopp gått ut av skinnet sitt. Det skal jeg prøve å ta av det skinnet. Og en slange som tar skinnet sitt av i en hel bit, akkurat sånn som dette her, den har et perfekt hamskifte. Og nå har han kveilet seg litt rundt det, sånn at jeg får ikke det av. Ja, nå røk det. Men her er i hvert fall skinnet til slangen. Og da har han rett og slett sånn en gang i måneden sirkus. Så går slangen ut av sitt eget skinn. Og der er det. Og i den perioden den slangen skal gå inn i hamskiftet, så er de litt sårbare. De blir litt sånn blass i fargene. Nå er jo en nydelig flott å se på. Klare, fine mønstre. Og så blir øynene deres, her er slangen, de blir sånn melkeaktige. Så de kan nesten ikke se noe. Nå kommer han på besøk til oss. Og så pleier de å liksom gjemme seg litt vekk akkurat i den perioden. Kanskje et sted der det er litt fuktigere, sånn at hamskiftet skal gå litt enklere. Og så når det har gått en halvannen uke, to uker kanskje, så blir de nesten helt make i fargen igjen. Men da begynner de å skrape snuten sin mot litt sånn steiner og pinner og stokker og sånn sånn der. Og så skifter de hammen. Hvor mange slanger har dere, lurer Anna på. Og vi har, ja, hvor mange har vi egentlig da? Jeg kan tenke meg vi har en sånn cirkus 40 slanger. Det har vi. Skal vi se om den har lyst på en liten rottebaby? Er det noen som er klar for det? Da går vi inn i her. Og her er en liten rotte. Og da så dere sikkert at assistenten min her, hun løper sted, for hun liker ikke sånne ting som dette her. Da bare går hun så vei. Det er ikke noe kjekt. Men det som er kult nå, det er jo det at når denne slangen her, hvis han er sulten, så ser dere det han spiller med tungen sin. Ser dere det? Inn og ut med tungen. Og da smaker han lukter med tungen rett og slett. Smaker på luften. Og hvis han er interessert i denne her, så vil han gå og ta han rett og slett. Så det at han fanger opp små luftmolekyler da, og der er det rottelukt. Og så finner han ut at han tar tungen sin inn i munnen igjen. Oppe i ganen de så har de to små reifer da, så det kalles for Jakobsen-organ. Og når han dytter tungen opp i dette her, så analyserer han hva han nettopp har luktet på. Og i dette tilfellet, hvis han er sulten, så lukter han det at det er mat. Nå skal vi se om han vil ta den der. Ja, usikker. Han lukter det at det er mat. Og hvis han vil ha den, så... Ja, det var noe beskjedent bit. Nei, han bare slapp igjen. Han var litt usikker, rett og slett. Kanskje jeg skal holde den litt roligere? Skal vi se. Altså, her er Emma på 7, og hun lurer på favorittmaten til små slanger. Og det er sånne ting som dette her. Små musunger og rottunger og sånne ting. Men jeg har ikke så veldig lysten på akkurat denne her, da. Hvis du kan se hvor brei den der er på hodet, og da kan du tenke deg bredden på hodet, så kan du gange det med kanskje 3, da. Da får du sirkusstørrelse på hva den klarer å spise nær i magen sin. Jeg skal faktisk hente, se om vi har en pitteliten mus vi kan gi i stedet for. Og det blir jo litt pitteliten mus, det er jo mye større enn hva han har. Jeg er litt usikker på... Ingvild Marie spør, hvor gammel kan en slange bli? De er litt store, disse musene, synes jeg. Så jeg tror jeg bare venter litt. Ja. Så hvis ikke han vil ha den lille rottebabyen nå, da venter vi litt. Så kan han heller få seg en... Av og til er det sånn at, nei, rottelukt, jeg vil ikke ha rotte. Jeg vil heller ha en liken, bare at det skal hete mus. Så vi prøver en siste gang. Da er det inn igjen til deg. Vær så god. Vil du ha?
Hvilken er den farligste slangen dere har? Det spør André og Jakob om. Og vi har jo, først og fremst har vi ingen sånn giftslanger, hvis dere tenker på om vi har noen giftige slanger. Det har vi rett og slett. Vi har bare kvelerslanger. Men når en kvelerslange blir veldig stor, så kan jo det være farlig for oss. Og vi har en kjempestor, vi har faktisk to ganske store slanger. Og det er her borte, så har vi en tigerpyton. Han skal få en kanin i dag. Og så har vi en grønn anaconda. Og det er noen av de største slangene som finnes. Han ligger nede i der, der ser du litt av han. Nå har han gått nede i vannbadet sitt. Og så kan vi velge navn på geckoen, hilsen Even. Selvfølgelig kan du det. Da må du bare skrive det inn i kommentarfeltet der. Og så kan vi se om vi greier å huske det at den skal hete akkurat det da. Ok, kan dere vise edderkopper etterpå, lurer Kristoffer på. Yes, vi skal gjøre det nå. Og her, altså i dag da, i verden i dag da, så finnes det sånn sirkus, ja, over 40 000 forskjellige edderkopptyper. Og det vi har mange av her, det er disse her tarantella. Der finnes det sånn cirkus 1000 arter. Og taranteller, de er jo ganske kule da. De er masse, de er ganske store. Sånn som denne her. Denne her heter Mexican Red Knee. Du kan se at Red Knee, da han har røde knær. Og så ser dere på kroppen her, så har han masse, masse hår på hele kroppen sin. Og disse hårene her, det bruker de. De er veldig sånn følsomme. Så det at hvis det kommer tassle en liten siriss forbi på bakken, så merker han det at han går på bakken. Alle taranteller er litt giftige, så under på undersiden frempå han, så har de to hoggtenner. Og hvis han blir sur, han her, så vil han, hvis jeg, nå er jeg edderkoppen her da, så står jeg sånn og kuller han. Så hvis han blir sur, så reiser han opp disse her to frambeina sine. Og så inni der da, der er det to hoggtenner. Da vil de vise seg, og da er han klar til å hogge. Og da er det bare til å trekke unna. Så det vi skal gjøre nå, det er rett og slett å hive inn en liten siriss til han. Se om han har lyst på noe. Disse her, de er jo ofte, så lever de i noen sånne små huler de graver seg i bakken. Noen kan du finne opp i trærne. Så du finner det liksom litt overalt da. Så nå skal jeg ta denne sirissen her og gjøre sånn. Og hadde han hatt lyst til å ta den, så hadde han tatt den med en eneste gang. Og det gjorde han ikke. Så da må den bare få lov til å være der, i hvert fall i natt da. Og så kan det hende lyset gått av, så vil han spise den da. Men vi har flere taranteller. Og nå skal vi gå opp en etasje. Her har vi en som heter Mexican Red Knee. Red leg, mener jeg. Det var red knee vi nettopp hadde. Og han turer og går der. Og da tar vi og hiver inn en liten siriss i buret til han. Han ville heller ikke ta han. Så de er litt sånn, det er ikke så mange som vil ta dem på direkten. Vi kan gå videre. Da har vi noe som heter Costa Rica zebra. Så det står jo i navnet hvor han kommer fra. Det er Costa Rica. Og han tror jeg faktisk ligger nede i den lille hullet her. Skal vi se. Og der har han lagt seg en sånn pitteliten spindelvev foran. Så han har nesten låst seg inne. Så det er rett og slett ikke sikkert at han heller vil komme ut. Men mat må de ha. Så da hiver jeg inn i en liten siriss. Der. Jeg ser beina på han da. Det hadde vært kult hvis han bare hoppet ut derfra. Og så her er det en som spør om nei, noen av slangene, det er jo vi som svarer på den. Skal vi se. Vi går videre til neste. Og her er en kul en. Denne heter chilensk rosa. Og han skal vi hilse litt nærmere på litt etterpå. Kanskje vi til og med kan ta den ut. Så hvis jeg lukker helt forsiktig opp døren her nå. Så dere har beveget seg med en gang. Så skal vi gå skikkelig nærm på den. Ser dere alle de hårene der? Massevis av hår. Og hvis de her blir redd, så sparker de løs hår med bakbeina.
Og så tar de liksom opp av rumpen, og så sparker de rundt. Og så flyger det pitte små hår. Nå skal vi se om den vil ha noe. Ja, nei. Det vil han ikke. Og da flyger de små hårene rundt omkring i luften, og hvis du får de inn på øynene dine, så kan du faktisk bli blendet i timesvis, kanskje flere dager. Her er en som vil se på skildpaddene, Lea. Det skal vi etterpå, for vi skal sitte inn litt mat til de også. Ok. Da kjører vi videre til disse her hyggelige krabatene her. Nå skal vi hilse på noe som heter skjeggagam. Og dette her er en veldig vanlig øgleart som folk har som kjæledyr. Det har jo for så vidt nesten alle de dyrene vi har hilst på akkurat nå. Se her, dere. Der er en skjeggagam. Og han ser veldig pigget ut. Og han er litt pigget også. Men de er veldig, veldig snille og rolige øgler. Men til og med ta den opp litt, sånn som dette her. Vi sitter den her. Og så kan vi ta den andre kjommen her. Skjeggagam kaller vi disse her, for det at hvis de blir redde eller skremt, så har de en sånn pose under haken, så de blåser opp. Så står de og gaper. Og da skal de se veldig skremmende ut. Så da hiver jeg ut noen sånne små sirisser her. Og da løper de rundt, og så tar disse her, som dere sa der, så tar han ut tungen sin. Litt sånn klistret i tunge, rett og slett. Nesten som en kameleon. Så de biter ikke rett over den, men de tar ut tungen sin. Så vi flytter han litt bort sånn. Det går helt fint ved Line. Så sitter vi en sirist der. Og når den beveger seg, så kommer han med tungen sånn som dette. Og så bommet han, rett og slett. Og så spiser den ned i magen sin. De her de spiser hovedsakelig insekter, men så får de litt sånn grønt og litt ugress, rett og slett. Og hvis dere ser på siden her, så har de disse piggene sine. Og de piggene, er det noen som tror de er spisse? Ja, de er bare fjusk, rett og slett. De er ganske myke, og de skal se litt pigget ut, sånn at hvis det skal komme et annet dyr og skal spise den, så vil ikke de det, for det at de er så pigget. Og så er det også sandpapir å ta på når du taper dem. Helt sånn ruglete på toppen der. Ok, da har vi hilst på noen skjeggagamer, og da kan vi gå videre her på runden vår. Og da har vi en liten kongepyton som bor inni her. Den er faktisk helt hvit. Her spør vi om Sonja lurer på om skjeggagam kan skifte farge. Til en viss grad så kan de det. Om morgenen, vi går bort igjen til skjeggisene, så vil først og fremst skjeggisen, han vil kanskje være mye mørkere i fargen. Og så ligger de flat ut som en pannekake, for da er de liksom litt kjølige hvert natt nettopp. Og så hvis de er svart og morgensol kommer, så treffer sol lettere den pannekakeformen de har lagd og den mørke fargen. Etter hvert som de blir varm, så blir de mye lysere i huden. I hvert fall disse vi har. Ok, da skal vi se om vi finner en mus. Da går jeg inn på kjøkkenet mitt. Så tar jeg med meg noen mus. Da vil vi se. Sitter de oppe der. Og se, inni dette buret her, så er det en liten hule. Det er veldig viktig det at dyrene får skjulesteder. Det er kjempeviktig. Her er en som spør om det er en albino, men akkurat denne her, den heter noe som leukistik. Skal vi se, hvis jeg tar og gjør sånn, skal vi se om han har lyst til å snuse litt på luften, og om han har lyst til å komme ut til oss. Er ikke sikkert? Ja, jo, ja, der kommer han. Og da holder jeg han der, sånn at alle får se når han kommer ut. Pip, pip, pip. Der kommer den flotte slangen ut. Og nå later jeg seg på tur. En liten mus som går på tur. Kristin lurer på om vi har noen giftige dyr. Så det er det som er giftig her ut på tropisk avdeling. Det er jo da edderkoppene. Sånn. Og nå kommer han bort der.
Og hvis han har lyst på han. Nei, der bombet han. Vi prøver igjen. Det er ikke lyst på mus. Og det er rett og slett ikke alltid de har lyst til å spise heller, da. Men vi kan prøve. Så hver gang jeg tar han vekk, da kommer han frem igjen. Nei. Da venter vi litt med den også. Så går vi videre til neste. Går det bra, Veline? Her ligger det en ny kongepyton. Se på den, du. Da har han gjemt seg delvis under en bakkbit. Han har andre huler og gjemmesteder inni her. Og han ser faktisk litt mørk ut i huden, så han tror jeg faktisk er begynt i hamskiftet. Og da er det ikke sikkert han har lyst til å spise. Men vi kan prøve. Se, han smaker på luften i hvert fall. Men har han lyst på mat? Nei. Jeg har ikke lyst på mat den heller. Den tror vi tar og venter med den også. Sånn er det, vet du. Noen ganger så vil ikke de ha noe å spise. Kongepyton, det er også en slange som faktisk ganske mange har som hobbydyr, da. Det liker vi å kalle det. De blir ikke spesielt store. Sånn cirkus 1,5 meter. Og de er sånn relativt enkle å ta vare på. De skal jo selvfølgelig ha de rette forholdene. Men da, hvis de greier av det, så går det fint. Kongepyton, nei, kongesnoke vi kom til nå. Se på den flotte slangen der. Hæ? Nydelige, sånn brun, mørkebrun med hvite striper. Han snuser rundt med tungen sin. Han har litt sånn, i navnet, så han er kongen av snoker. Og en av grunnene til det, at det andre, han kan finne på å spise andre slanger. Og klapperslanger, giftige klapperslanger. Så er han til en viss grad immun mot giften. Han gjør ikke spesielt mye altså han tar ikke skade av å bli bitt av den. Men derfor kaller vi han for kongen av snokene. Her er i hvert fall en mus. Nei. Altså, det her var skikkelig sånn dårlig appetitt på det i dag, da. Ingen som vil ha mus. Altså, Veline, hun viser det at klokken har blitt en halvtime nå. Men hvis dere har lyst til å følge mer og mer nå, så bare kjører vi på. For jeg har jo mange dyr igjen. Har dere det? Kristin lurer på hvor tid vi skal mate de store slangene. Så nå har jo vært noen bomturer allerede. Så jeg tenker det at vi går bort til tigerpyton med en eneste gang. Skal du være med, Veline? Og så skal vi gå innom noen andre dyr også, helt på slutten. Vi skal kanskje gå inn og hilse på apekattene våre. Skal vi se. Der kommer Veline. Og så, hvis dere hørte henne nå, så må jeg rett og slett unnskylde uttrykket hun bruker. Hun er ikke så glad i disse dyrene her. Skal vi se. Dette her pleier å være en slange som er veldig glad i mat, da. Så hvis ikke den vil spise heller, så er det litt kjedelig. Skal vi se. Da er den døren åpen. Og det jeg har med meg her nå, da, det er jo den kaninen. En kanin. Og så har jeg med meg en sånn klype. For det at dette her er en såpass stor slange, at hvis han får fatt i meg, da er det faktisk litt vanskelig å få han av igjen. Han er stor. Og skal vi se om han har lyst til å komme litt lenger ut, sånn at dere får se han. Det er jo litt kult, da. Det er flaks at jeg er med og passer på deg, da. Heldigvis er Veline med. Ok. Hvor er hodet? Det er jeg alltid lurer litt på, da. Der borte er hodet. Så det jeg gjør nå da først, det er å stikke han nede her, sånn at han skal få oppdage han.
Han begynner å lukte med tungen sin. Sånn, ja. Ser dere han her? Nå kommer han. Nå skal jeg se om han har lyst til å komme ut en tur. Det er jo litt kult da. Ja, det er kjempekult. Der kommer han. Vil han komme sol? Vil du ha han så lang? Og denne slangen her, den er like lang som buret. Han er rundt 4 meter. Her er kaninen. Der er slangen. Skal vi se. Etterpå så må jeg holde jo på alt dette kameraet, så da må Veline ta han inn igjen. Ok. Da lukter han og lukter han. Ser han en svær slange dette her. Og når han biter han, så gir jeg han en liten kamp. Der kommer han. Ser dere det? Jeg gir han en liten ristekamp. Og da kommer hele slangen ut av buret. Og denne kaninen, den har han nå fanget. Da ser dere her, han biter seg fast med over 100 sylskarpe tenner. Og det er helt umulig å få den her løs fra den kaninen igjen. Så den eneste måten, da måtte vi prøve å kveile han med halen. Kan du løfte han inn igjen, Veline? Nei, det vil hun ikke. Så det at, nå skal jeg prøve å løfte han opp selv. Se hvor stor han er med tanke på hånden min. Hvis jeg ligger hånden oppe her nå. Så jeg har masse muskler i. Hoi! Ok. Der ligger han. Og koser seg rett og slett. Nå har han fått seg en kanin som kommer til å vare til neste uke og velser det. Så vi prøver å få han enda lenger inn. Sånn. Og det jeg tenkte vi skulle gjøre nå, mens den ligger og klammer på han, så kan vi ta og gå bort og se om apekattene vil ha litt mat. Og så kan jeg heller gå tilbake her etterpå, sitte opp kameraet, så kan dere følge den når den spiser etterpå. Skal vi se. Da går vi på tur. Her er Iggy Piggy. Han kan jo gi mat han også. Så hvis Veline holder kameraet pittelitt. Sånn. Dette her er iguanaen vår. Og det er jo en ganske stor øgle som kommer fra Mellom- og Sør-Amerika. Og hvis jeg finner den riktige nøgelen, så hadde det vært kjekt. Det var ikke den. Men den. Dette er en øgle som kan bli oppi 2 meter. Og det er jo en ganske lang hale da. Så han spiser, her er det rett og slett gress. Masse groblader og sånne ting. Litt paprika på toppen. Den skal bare sitte inn her. Og så ser dere på han Iggyen her. Han har en stor sånn flaps her. Og denne her, den bruker de rett og slett til å vise faktisk hvor stor de er. Så hvis du reiser et sted der disse bor, så ligger de ofte oppå tretoppen, helt oppi tretoppen. Oppå treet rett og slett, oppå bladene. Og der kan det ligge flere. Jeg har sett, når jeg har vært i Sør-Amerika og Mellom-Amerika, så har jeg sett kanskje 5-6 stykker ligge med en sånn cirkus 3-4 meters mellomrom. Så står disse her på fullt spenn ut sånn, og så skal de vise hvor stor de er. Og de liker seg også i nærheten eller tilknytning til vann. Hvis det kommer noen farer, så vil de bare stupe ut det for å gjemme seg. Og da har de den lange halen sin her, den går hele veien ned og her. Helt hardt del. Denne forresten så er den steinhard. Den er helt hard. Og de bruker den også som et forsvar, og de er ganske treffsikre. Så det han gjør da, han lader opp halen sin, og så slår han. Og jeg har blitt slått av de midt i ansiktet, og det kjenner du veldig godt. De har disse skarpe klørene sine her. De er jo designet til å klatre opp i trær. Og hvis du får de på deg, så kjenner du, og borrer de seg inn i huden din. De har noen flott sånn kam her, stor og høy kam. Og så ser dere det at han har en sånn liten sånn smykke på siden her. Jeg tror rett og slett det er for at de skal se litt sånn flott ut for jentene. Så har du en sånn stor flott her, og en kjempestor sånn flaps her. Så er du en damemagnet, eller eventuelt en iguanamagnet. Da skal han få lov til fred og ro og spise. Og vi snakker om spise. Dette er faktisk en øgle som de spiser også. Og de kaller han ofte for de som bor i disse områdene som spiser sånne ting. Så kaller de han for treets kylling. For det er at han skal smake eller minne litt om kyllingkjøtt da.
Ja, vi ser. Jeg tusler nå forbi litt sånn forskjellige ting, så kan jo bare like så godt bare ta og se om det er en slange til som vil spise her. Her har vi, se på den du. Det er en melkesnok. Og de her, de har jo nydelige, flotte farger. De her, de pleier også å late som de er en giftslange. Det er en slange som heter korallslange. Han ligner veldig på denne her da. Bortsett fra at på den giftige slangen så går ofte, eller som oftest, rødt mot gult eller hvitt. Det gjør han ikke her da. Så det, hvis du ser en sånn her, så er den ganske, i Amerika i hvert fall, så er det en melkesnok, og han er ikke en korallslange. Vi prøver, så litt dvask ut i fargen i den nå. Det er en sånn dag i dag. Jeg vigler litt med musen. Kommer det et hode frem her nå, må tro? Vi ser. Der er det et hode. Der er det lille hodet. Og hvis han er sulten, så vil han bite han. Hvis han ikke er sulten, så vil han... Ja, der tok han han! Whee! Da tar han han med seg. Og spiser han ned i en jaff. Som ofte så spiser slanger med dyrene med hodet først. For det er jo den enkleste veien å få mat ned, hvis de spiser han med rumpe. Det kan skje det jo da. Men da står det mye arm og bein i veien. Og blir vanskelig for han å spise. Ja, ok. Da kjører vi rett og slett på tur igjen. Her er krokodilene våre. Oi. Jeg ville jo vise. Jeg har jo så mye jeg har lyst til å vise. Inni her så bor det en ganske kult pinneinsekt. Der henger han. Dette er jungelen innenfor. Det er et av de største insektene som finnes. Og det han har noen voldsomme pigger på beina. Det er nesten det eneste forsvar han har, rett og slett. Så det er at hvis du tar på han og holder på han, og han blir sur, så slår han de sammen, så står de piggene rett inn i håren din. Og de her, de kan bli ganske store, opp til 15-20 centimeter. Og så har de kanskje de største eggene som insekter legger. De blir faktisk oppi en centimeter, altså så stor. Og det er ganske store egg da. Så ligger de nede i jorden her. Her er det veldig varmt og fuktig. Og eggene, de ligger gjerne oppi ja, 12 måneder, kanskje mer enn det også, før de klekker. Skal vi se. Vi svinger litt rundt her. Her er en liten tarantellfant, og her er en skorpion som ligger og kuler an. En keiserskorpion. Men inni her så har vi noe som heter toprikket afrikansk rovtiger. Og så er det rett og slett et rovinsekt da, som spiser andre insekter. Og de er utrolig kule. Se på den her da. Er ikke den fin? Frem på tuppen der, der er en liten unge også. Så har de en sånn snabel, et slags rør. Nå skal jeg ta tømme inn faktisk disse sirissene her. Så skal vi se om disse her har lyst til å gå og fange dem. For det de gjør, de hopper på dem. Og så kjører de den snabelen inni sirissen. Så fyller de en sånn væske med en sånn gift inni sirissen. Sånn at alt inni sirissen går i oppløsning. Og så suger de ut massene inni sirissen. Det er bare skall igjen etterpå. Og det er jo ganske brutalt. Og hvis de her blir truet også, så kan de sprute den giften ut. Så det kan jo være veldig irriterende å få inn i øynene. Så hvis noen dyr skal prøve å spise han her, så kan de sprute gift på dem. Og da svir de øynene. Nå skal vi se. Nå går de bare tassler rundt og aner fred og ingen fare av disse her sirissene. Og plutselig så hopper de på dem, stikker snabel rett inn i. Så suger de ut greiene deres. Og da er det ikke så kjekt å være siriss. Ok. Da skal vi inn til silkeapene våre. Her bor de. Og da har vi to gutter.
to brødre, Hugo og Eriksen. Her sitter de og koser seg. Halleisen. Dette er, det er en hvitøret silkeape. Og nå skal jeg ta med litt snacks til den. Og da tar jeg med litt sirisser. Nei, jeg tar med noe sopobas til de i dag. De får sopobas. Der var vi igjen. Nå vreier jeg på kamera, så nå tror jeg alt gikk i stykker her. Er det noen som lurer på hvor vi får sirissene fra? Noen ganger skal vi avle de selv. Men det vi gjør da, det er vi bestiller de fra forskjellige steder. Noen kommer fra Kristiansand, og noen kommer fra Sverige. Der får vi mye mat fra. Skal vi se. Skal dere ha noe å spise? Der kommer det en liten tass. Skal du si hei? De her pleier å være pittelitt uskjerrig også. Det er en liten kloape dette her. Halleisen. Også er det som, de her kommer fra Brasil. Og der lever de i små grupper. Alt fra gjerne et par dyr og opp til en liten gjeng på en, kanskje 10, 11, 12 stykker. Og da er det sånn at i den gruppen så danner de seg et par. Da. Altså oi, nå ble jeg litt skremt. En alfahann og en alfahund. Og når de begynner å sitte i gang da, og lage apebabyer, så er det ofte det at de får tvillinger. Og da får de gjerne det to ganger i år også. Og så markerer de seg med duftkjertler de har på kroppen. Så her inne så lukter det. Det er litt sånn søt lukt, rett og slett. Og ville du ikke ha den? Var ikke det godt nok det? Hæ? Og så er det litt sånn at de som jobber her med disse små, de veier ikke mer enn kanskje 250-300 gram. Men en sånn liten ape, han kan være en god rakker, rett og slett. De klørene de har på beina, de er veldig vonde å få inn i ansiktet. Hvis du får en sånn inn i øyet, så blir du satt ut. Og nå er han veldig nysgjerrig her. Hallo! Og hvis du for eksempel, de er veldig søte disse her da. Så hvis du står og smiler og viser tenner til en apekatt, så jo, kan det være en trussel å vise tenner i dyreverden. Så det skal du ikke gjøre. Så du skal ikke se de rett inn i øynene heller. Og da kan de bli sur, og da kan det hende de tar og snur seg til deg, og så slår de den kloen på deg, eller biter deg. De har noen sånne små skarpe hoggtenner inne der, som et par av oss som jobber her har fått i øreflippen eller andre steder. Det er ikke noe så kjempekjekt. De er jo veldig flinke til å klatre, og så bruker de jo mesteparten av dagen til å lete etter mat, insekter, søte frukter. De kan spise egg. Eller små øgler, hvis de får fatt i. Eller igjen. Og de er ganske bedagelige typer, disse her. For lenge siden så begynte jo dette med at vi hadde to jenter. Dette er veldig lenge siden da. Og så fikk de masse unger. Så da fant vi ut etter hvert det at vi har ikke sjans til å ha så mange små apekatter. Og da omplasserte vi foreldrene, når disse her var store nok til å klare seg selv. Og så beholdt vi tre gutter. Nå har vi to igjen, og de her er en rundt 13 år nå. Så det er at de blir jo vanligvis i stedet, de begynner å bli gamle disse her også. Men da har vi i hvert fall forhindret det at det blir veldig mange som vi ikke har kontroll på. Da sitter jeg fra med den lille snadder etter de oppe der. Og så kan de kose seg litt med det. Og her får de mat 3-4 ganger for dagen. Og da prøver vi også å lage til litt sånn utfordringer til de. Gjerne en pappkartong med noe papir oppi, og så hiver vi noe insekter, så må de grave og styre og lete litt. Og så får de noe som heter tamarine cake. Det må de ha, for der er det masse som disse her liker å spise. Så det får de hver frokost, så får de litt forskjellig utover dagen. Vil du si hei? Her er det Eskil, han lurer på om vi har papegøyer. Det har vi ikke. Vi har hatt det for lenge siden. Men så fant vi ut det at det var ikke helt egnet å ha papegøyer på akvariet. Så det at den omplasserte vi også, og så har vi ikke papegøyer akkurat nå.
Og der ser jeg det at Akvariet Bergen har svart på samme spørsmål, så da slapper jo egentlig jeg å svare. Nei. Da tenker jeg vi lurer oss ut igjen fra disse her tassene her. Og så tar vi en liten stripe ned til skilpaddene våre. Og se om de har lyst på noe å spise før vi skal begynne å runde av. Hei Børre. Velkommen til oss. Skal vi se. Her inne er en gjeng med kakelakker. Har dere sett så mange kakelakker før? Så hvis jeg tar her, så begynner de liksom. Da beveger de seg. Og så er det en liten, jeg har med en liten boks her. Oppi her så er det pittesmå fluer. Bananfluer. Og hvis dere ser inni der, der er det en liten gul og svart klump. Det her er pilgiftfrosker. De er knøttsmå, sterke farger, og det indikerer det at de kan være giftige. Og det er de også ute i naturen. Nå tar jeg av det lokket her, og da ser dere det at det kommer masse små fluer opp. Og når de her har fått lov til å gå ut en liten gjeng, så kommer disse små froskene her til å gå og spise dem, for det spiser disse. Skal vi se, tømmer jeg litt ned her. Skal vi se om vi får noen frosker frem i bildet. Nå har jeg tømt ut en god gjeng da. Mange fluer som stakk av. Ok, vi lukker opp enda mer. Så får vi gå på froskejakt. Se, der sitter det. Er ikke den flott? Det indianerne gjør i regnskogen, de fanger sånne små frosker. Og så gnir de sånne små piler til sånne blåserør oppå ryggen deres, for det er der de skiller ut giften sin. Og så tar de den inn i blåserøret, og så ser de en apekatt, skyter de en pitteliten pil i den, så dør de ganske kjapt, for så sterk er giften deres. Men her på akvariet så er ikke de noe spesielt giftig, for det er at maten de spiser ute i naturen, den har ikke vi her. Den er med på å lage den giften de produserer i huden sin, i kinnet sitt. Ok, da har de fått litt, og så er det til skogskjelpaddene våre. Her er maten de gjørs. Og der ser dere det at det er gress, og så er det tre mus. Og da er det sikkert mange som lurer på, spiser de mus også disse her? Ja, faktisk, av og til, så er disse observert da, at de klarer ikke å fange en mus ute i naturen, det er jo ikke de raske nok til. Men det de gjør, det er at hvis det finner et dødt dyr som bare ligger der, så kan de er observert å spise på dem. Skal vi se, nå så de en mus, og da er det bare å gå til angrep, ikke det? Det går veldig rolig. Skal vi bort der da? Da er det første mann. Der tok han den. Og det her kan være litt grisete da, for det at de har jo ikke tenner disse her, de er mer som et nebb. Så da river de stykker byttet sitt. Hører dere den lyden her nå? Nei, nå sluttet den. Nå synger disse pilgiftfroskene. Ok, da har vi rett og slett vært gjennom ganske mye. Så etterpå, da skal vi prøve å svare så mange av spørsmålene som vi klarer. Og på onsdag, da skjer det noe veldig spennende på vår direkte sending. For da skal Joakim, han har jobbet her i minst 100 år, han skal dissekere en fisk, en svær fisk. Sant han skal? Ja. Og da skal vi rigge opp her, og så skal vi fortelle om denne fisken, hva som er inni den. Det er litt kjekt å vite hva som er inni en fisk. Vi spiser jo mye fisk da.
Og det er litt kjekt å se hva som er inni en fisk, rett og slett. Så det at dere der hjemme, håper dere har hatt en kjekk tid nå. Koser dere masse. Og så sier meg og Veline, skal vi si, takk for oss. Takk for oss. Ha det på badet. Vi snakkes.